Her skal vi se en modell som vi har tatt utgangspunkt i fra Amerika, som viser hva skal til for å lykkes med en bedrift. Vi ser her at det er en del hovedord: visjon, verdier, strategi, ressurser, kompetanse, motivasjon, handling, tilbakemelding og endring. Med andre ord, alt dette må skje for at vi skal lykkes. Og når vi ser videre på modellen, så ser vi at hvis vi mangler visjon, så kan vi gå ut her og se, så blir det forvirring. Og når vi går videre nedover, hvis verdier mangles, så vil det kunne bli uærlighet, korrupsjon. Og hvis vi ser videre med strategi, hvis det mangler, så kan det bli flere retninger. Og på den måten så ser vi her ligger ord som er viktig å merke oss hvis noe mangler. For eksempel er det treghet i bedriften og i barnehagen, så kan vi gå bakover og se. Da ser vi at kanskje mangler vi motivasjon som følge av det. Og på denne måten så kan vi få en fokus på helhet i barnehagen. Det å tenke flere ord, og da ser vi at det ikke bare er faget, for kompetanse blir jo faget vårt. Ikke bare faget som vi skal jobbe med. Vi må jobbe med flere ting. Og denne måten å tenke på blir viktig å ta med oss og få kompetanse på disse områdene for å kunne lykkes.